Onsdag 4. mars. Døde poeten Tristan Vinton. Mange sørger, forståelig nok, som Anders Heger i Dagsavisen. Poesiens dører åpnedes nemlig for ham gjennom surrealismen, og Vinton var surrealistisk poet. Heger er altså glad i poesi. Men så trykker Dagbladet et rimdikt av den eneste mann i Norge som evner å forstyrre et annet menneskes mentale likevekt. Odd Nerdrum. Rimet var ikke engang ironisk ment. Gudskjelov, professoratet i figurativt maleri ved Statens kunstakademi fikk han da ikke. Men knapt er Norges ansikt utad reddet før verdenskunsten trues på ny. Denne gang av Nerdrums siste dikt, en tilfeldig ansamling bokstaver som ifølge Heger er for dårlig til å være dårlig. Helge Torvund var i Dagbladet ikke engang sikker på om det var et dikt. Vel, i begynnelsen var som kjent ordet. Nerdrums skriblerier stiller uansett i særklasse, slik bildene hans gjorde på 70-tallet. I en periode hvor anatomisk innsikt ikke akkurat sto i kunstens høysete, gjør den fortsatt ikke, ble Nerdrum anklaget for å sause til sin elendige anatomiforståelse med umotiverte skygger. I dag er det perioden da han virkelig kunne male. Jeg undres hva som skal til for at hans diktning blir godtatt. Må han begynne å komponere? Hvorom allting er, smir han ikke dikt, så skaper i hvert fall nordmenn kritikk. Og like mye som Nerdrum ikke står tilhører den tradisjonen, står Anders Heger i den med begge føtter. Slik etterligner han N.C. Brøggers rettferdige harme. Slik den sto på trykk i Morgenbladet sommeren 1945. Der ble dikteren Knut Hamsun fremstilt som gold, dikterisk, nesten død. Men han ble også tillagt nærmest guddommelige proporsjoner. Knut Hamsun var blitt dødere og dødere for hvert år. Meg bekjent er den øvrige helgenhistorien kjemisk fritt for slikt. Ikke engang Olav den hellige klarte det. Sannsynligvis var det første gang siden den franske revolusjon at et lik har møtt for retten. Mon tro om Anders Heger ønsker seg noe lignende for Nerdrums del? Det er noe overspent, nærmest ibsensk, ved den fornærmelsen Heger føler, stadig på vegne av kunsten. Da Nerdrums dikt ble trykket, var Vinton ennå ikke gått bort. Men Heger sier liksom at Nerdrum burde vært forutseende nok til ikke å la Dagbladet trykke diktet sitt, dagen før Vindtoren kom til å gå bort.